Vi i MOMEK Group har utviklet et modulbasert offentlig toalett. Merk det navnet PT Modular. Partnerskapsavtale med en stor europeisk produsent gjør at vi har økt kapasiteten og fått et mye større produktutvalg. Enkelte modeller faktisk så enkle at det bare kobler på strøm, ikke vann, ikke avløp, betydelig billigere montering og enklere montering. I dag skal vi se på PT Modular 3.0 Euro.